personlig så syns jeg at kjøttet på en sau er mye mer smak og mye, det er mye bedre, vil jeg si, enn på lammet. Da. Villsauen har jo en spesiell identitet i Vestlandsregionen. Spesielt er det mange av våre gjester som kommer hit for å spise villsau, for de har hørt om villsau, og det er ikke så veldig kjent utenfor Vestlandsregionen. Gjestemiddag! Velkommen! Mm. Nei, det er jo helt perfekt for villsau her. Nå har jeg ikke så mye lynghei, da. Men jeg har jo stort skogsbeite med masse lyng. Og der går de mye, spesielt om vinteren, da. Smaken på villsauen vil jo relatere seg til det man spiser, og at de går ute hele året. Og de spiser begrodde steder, som gjør at kystlandskapet vårt blir fantastisk. Det var en stamme på Austevoll som var ganske opprinnelig, så det, før det var helt for sent, da, så tok de tak i de dyrene som var der og prøvde å få opp igjen en livskraftig stamme nå, da. Og man sier jo det at villsauen er redda. Vi er veldig glad i villsauen, og jeg tror gjestene våre setter stor pris på at de får lov til å smake noe så unikt og så en råvare med så stor historie. Det er gøy.